Når jeg får vondt i hodet, så orker jeg liksom ikke lys og lyd. Og liksom, da mister jeg matlysten veldig mye, og så spiser jeg nesten ingenting. Jeg liker liksom å være for meg selv, eller ligge i senga da. Noen ganger så vil jeg ligge med dyna over hodet og rullegardina ned, liksom. Når jeg får prikker på øynene og ser bare fargene, så ser jeg dette her, bare med masse prikker rundt, og med fargene rundt rommet. Sånn her, det er veldig skummelt, og jeg liker meg ikke under sånne situasjoner. Ja, barn kan definitivt ha migrene. Det er en moderat til sterk hodepine som kommer igjen og igjen. Migrene hos barn arter seg litt annerledes enn hos voksne. Anfallene kan vare 3 dager, men i de aller fleste tilfellene så varer den bare 3-4 timer. De kan da være i full vigør etter bare noen timer, og det kan være en av årsakene til at mange barn ikke blir trodd når de sier at de har migrene. En gang så sa en lærer at jeg bare kunne liksom ta medisinen og komme på skolen. Og det var ikke akkurat så koselig. Barn har ikke nødvendigvis alle de klassiske karakteristikkene vi bruker til å stille diagnosen. Det er også slik at barn ikke har det ordforrådet alltid, slik at de kan beskrive hvordan de egentlig har det. Jeg vet ikke. Det er noe overalt. Barn beskriver ofte at de har vondt i hele hodet. De blir bleke, kanskje kvalme. De vil ligge mørkt, kaldt og stille. Og de har sjelden lyst på mat. Migrene er definert som en kronisk hjerneorganisk anfallslidelse, det vil si at anfallene kommer igjen og igjen. En migrenehjerne har en dysfunksjon, det vil si at den fungerer litt annerledes enn andre hjerner. Under migreneanfall så reagerer man sterkt på lys, lyd, lukt, og det kan være et stort handicap for mange. Derfor er det viktig at barnet kommer til lege og får en diagnose og derved kan få rett behandling.